takk for i kveld, ikke sant? På hånd, på hånd, på hånd. Den var fin, jeg. Kan du ha min potet oppi? Ja, den var fin. Hva er det fint, Jofo? Nå gikk opp, jeg. Løft opp, Gertrud. Hæ? Sånn. Ja, men han gjemte oppi her. Sæven, det var en tom kasse. Helt uinteressant. Ja, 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 ja. Ja, ja, ja. Ok. Olav! Nei, kvar, nå ferdig. Nå ferdig. Dette var ikke noe kjent. Kan du se glassøl, Olav? Ja.